starter, så tenkte jeg liksom at jeg måtte avklare noe som kanskje kan bli en sånn irritasjonsmoment i løpet av kvelden. Og det er jo at hvis du sitter der og lurer på liksom, hvor i huleste er det den jenta er fra, liksom. Jeg finner ikke den dialekten på Norges karte. Så kan jeg jo bare fortelle at jeg er født i Stavanger, og så har jeg en mamma som er fra Trondheim i byen, og snakker trøndersk, og så har jeg en pappa som er fra Lyngdal. Og så når du da flytter til Kristiansand som seksåring, så blir det et haug av en salig blanding. Så da har vi liksom avklart det før vi begynner på kveldens lille snakk. Jeg vet ikke om du har liksom bibelfortellingene kan de på rams, eller om du trenger litt oppfriskning, eller om det med Jesus er kanskje litt sånn litt nytt for deg. Så har jeg bare lyst til at vi skal begynne back to basic, og vi starter fra begynnelsen, og så skal jeg jobbe meg litt igjennom fortellingen på noen få minutter nå. Men vi starter med begynnelsen. I første Mosebok så står det at Gud skapte verden, og han skapte det i sitt bilde. Og det står faktisk at han var fornøyd. Og så var det ikke sånn at Gud trengte liksom noen å være sammen med, men han hadde lyst til å ha en relasjon med mennesket. Og derfor så skapte han mennesket, mannen og kvinnen, Adam og Eva. Og så ga han dem rett og slett frivillige. For Gud, han er kjærlighet. Og det er ingen kjærlighet hvis ikke du har frivillige. Og derfor så sa han det at dere kan gjøre hva dere vil i denne hagen, men det er én ting jeg fraråder dere å gjøre, og det er å spise fra dette tre som står midt i hagen. Og så kan jeg kanskje kjenne meg litt igjen i det med Adam og Eva, sant? At når du får beskjed om å ikke gjøre noe, så frister det ganske mye mer å gjøre det. Bare fordi at du skal liksom pushe litt, sant? Og det som skjer er jo at Adam og Eva, de spiser av denne frukten. Og siden Gud er Gud, og ikke tåler synd, så kaster han Adam og Eva ut av hagen. Og dermed så er relasjonen mellom menneske og Gud brutt. Og synd, det er et ganske hardt ord som på en måte gjerne kan man bli litt sånn skremt av. Men synd i dag, som er når jeg skal snakke om det, så er det rett og slett det som separerer oss fra Gud. Og separerer oss fra den relasjonen som Gud har tenkt for oss mennesker sammen med han. Og Adam og Eva ble kastet ut av Edens hage. Og dermed så trenger Gud, han lengter etter tilbake til den relasjonen som han hadde ønsket for mennesket så lenge. Og gjennom hele Gamle Testamentet så ser man hvordan Gud lengter etter tilbake til denne relasjonen. Og vi ser at til slutt så må han sende sin sønn, Jesus, ned på jorda for å danne et bilde av hva egentlig det å leve med Gud vil se ut. Og han er perfekt, står det. Og så må han dø på korset. Og så står han opp igjen. Og så tar han oss fra denne verden som er full av synd og som er full av drit, for å være helt ærlig. Og så tar han oss derifra, og så tar han oss inn i evigheten. Og det bildet her, fra Jesus som tar oss inn her, fra det vonde som vi kanskje har opplevd i livet vårt, og inn i evigheten, det er evangeliet. Det er det vi tror på. Og så kan du kanskje tenke, ja, men Ingrid, det her er en veldig fin historie, og det er veldig flott, men hva er det egentlig, hvordan kan jeg appellere dette inn i mitt liv? Hvordan kan det være reelt i 2019 for meg? Og i kveld så har jeg lyst til å være veldig ærlig med dere. Ærlig om livet mitt, og hvordan jeg har hatt det i min relasjon og i min reise med Gud. Og så håper jeg at dette kan sette noen prosesser i deg, og kanskje gjøre at du ser Gud på en litt annen måte. For det begynte jo med at jeg var en jente som kanskje ikke helt fant plassen min. Jeg sa det at jeg følte meg aldri god nok. Og i dag så har jeg med meg noen ting som jeg skal da vise. Kan vi se. Det at jeg ikke følte meg god nok, det gjorde at jeg fylte livet mitt med veldig mye misunnelse. Jeg kjente at jeg var aldri god nok for noen. Og det gjorde at jeg skulle veldig gjerne ønske at jeg hadde sånn eller sånn jakke. Eller jeg skulle ønske at jeg hadde sånn eller sånn kropp. Eller at jeg skulle ønske at jeg
hadde noe som noen andre hadde I livet sitt. Det gjorde jo ofte at jeg kunne kjenne på en bitterhet. En bitterhet I forhold til at jeg skulle ønske at jeg var som noen andre. Jeg skulle ønske at ting så annerledes ut I mitt liv. Jeg kunne kjenne på en bitterhet I forhold til noen som hadde gjort noe mot meg som ikke nødvendigvis var bra. Og så sa jeg jo tidligere at jeg hadde veldig mye frykt I mitt liv. Jeg hadde veldig mye frykt for de tingene som kanskje ikke andre hadde frykter for, sant? Her var den lille jenta som kanskje var utrygg og aldri tørte å sove borte. Og så kunne jeg kjenne på en frykt for å ikke lykkes I livet. Så kunne jeg kjenne på en frykt for å kanskje ikke få det livet som jeg skulle ønske jeg hadde lyst til å leve. Og sammenligning. Det var noe jeg startet og sluttet dagen min med på Instagram. Det var noe som lå helt grunnleggende I meg. Det var så lett, og som Line sa innledningsvis I dag, det så lett å komme inn I et sånt sted hvor du har så mange flotte damer. Det så lett å tenke, å, jeg skulle ønske jeg hadde sånn. Jeg skulle ønske jeg hadde det I mitt liv. Og dette la en sånn grunnmur for meg. Det var helt grunnleggende I hvordan jeg levde mitt liv hver eneste dag. Og så var det jo alle de løgnene da, sant? Med folk som hadde sagt ting I mitt liv som jeg trodde på. Folk som hadde sagt at ja, men du kan jo ikke, for du har dysleksi. Sant? Mote ikke noe som du kan jobbe med, for det jo ikke noe kristent. Alle disse tingene her, det var jo ting som egentlig ikke var sant, men som jeg trodde på. Det at ikke jeg var god nok. Det at ikke jeg følte at jeg hadde en plass her. Sant? Og dette dere, det var liksom det livet som jeg tenkte at jeg her på jorda helt til jeg dør, og på en måte da tror jeg at Gud hentet meg hjem, men det var ikke noe mer enn det liksom. Og jeg var jo fortsatt kristen. Men det jeg innså når jeg kom til Australia og lærte Gud mer å kjenne, og lærte å kjenne den relasjonen som han ønsket å ha med meg, da innså jeg jo at, vet du noe, dette her, det separerer meg fra relasjonen til Gud. Det ble en vegg I mitt liv. Med så mye som ikke... Gud, han hadde ikke sjans fordi at jeg ikke var mottakelig, for jeg hadde så mange ting I mitt liv. Og jeg tenkte at det var sånn alle gjorde. Og jeg tenkte at ja, det å være misunnelig på bestevenninna di, eller det å bakse noe bestevenninna di, det jo helt greit. Og når jeg ble bedre kjent med Gud, så ble jeg også bedre kjent med meg selv. Og så begynte den hellige ånd, sakte men sikkert, å jobbe med hjertet mitt. Og så var det ikke sånn at det var en quick fix. Overhovedet ikke. Men sakte men sikkert så kunne jeg kjenne det at det å ikke føle seg god nok, det var kanskje ikke like stor del av mitt liv lenger. Og så det ikke sånn, og det veldig viktig for meg å si, og når jeg har gått og tygd på den talen I hele sommer, så jeg kjent så sykt på at dette her fortsatt I mitt liv. Jeg kan fortsatt stå her I dag og tenke, jeg ikke god nok til å stå på denne scenen. Jeg ikke god nok. Jeg kan fortsatt se her at jeg skulle ønske jeg hadde det, eller skulle ønske jeg hadde det I mitt liv. Og jeg fortsatt kristen. Men det jo akkurat derfor jeg trenger en frelser I mitt liv. Det jo akkurat derfor jeg trenger en som kan hjelpe meg å ta vekk disse tingene. For at jeg har jo levd med det helt greit. Helt til jeg kom og fikk på en måte lære Jesus bedre å kjenne. Og jeg tror at man kan leve et helt fint liv. Resten av livet. Med alle disse tingene som blokkerer for relasjonen til Gud. Men jeg tror at når du lever I den friheten som Gud har for deg, og når du får oppleve den, det ikke før du begynner å fjerne disse tingene. Og det klarte ikke jeg I min egen styrke. Det var noe som Gud sakte, men sikkert måtte gjøre. Og så måtte han si at, vet du noe, Ingrid, det med fashion, det en sannhet som jeg har lagt I deg. Det ikke en løgn. Og det en løgn at ikke du god nok. Det en løgn at ikke du passer inn. For det Gud har sagt noe annet. Og han har skapt oss helt unike. Og så tenker jeg at jeg skulle ønske av og til at vi kunne heie hverandre fram. Jeg skulle ønske at vi kunne tenke at ja, vet du noe, det jeg har, det godt.
Og så det du har, det også veldig bra. Og disse tingene her, det noe som jeg må jobbe med hver eneste dag. Kanskje flere ganger til dagen. Og kjenne at nå kommer det en kasse inn i mitt liv som blokkerer for det egentlig Gud har for meg. Og nå jeg nødt til å be Jesus. Nå må jeg snu meg om, og så må jeg si, vet du, Jesus, nå du nødt til å hjelpe meg. For det at jeg baksnakker den dama der, det ikke bra i mitt liv. Og det ikke sånn at det ble en sånn quick fix, sånn som dette. Det her noe som jeg tror vi skal gå i prosessen gjennom hele livet på. For vi alle har vi det. Men spørsmålet mitt er, hva gjør vi med det? Og så tror jeg at dette er jo min historie, sant? Dette er jo det som har skjedd i mitt liv. Det er jo at ikke jeg følte meg god nok og sånne ting. Og vi har alle en historie. Og jeg vet ikke hvilken historie som du går og bærer på. Kanskje den kasseveggen her er så høy at du aldri tror du kan være god nok for noen. At du aldri tror at du har en verdi inn i himmelen en gang. Men da skal jeg bare fortelle deg det. At det en. Uansett hvordan fortiden de ser ut, så det en som ønsker å ta deg til andre siden. Det en som ønsker å gi deg et nytt håp og en ny start. Og jeg tror at vi ofte kan stå her og så kan vi tenke liksom, jeg sa jo det tidligere at jeg skulle ønske liksom at jeg hadde det, for jeg så de jentene som sto på scenen og tenkte, å, jeg skulle ønske jeg hadde det. Men så tror jeg ikke vi får det hvis ikke vi tør å ta steg ut av båten. Jeg tror ikke nødvendigvis vi får det hvis ikke vi tør å gå ut av komfortzonen vår og si, vet du noe, Jesus, i dag sto jeg opp en halvtime tidligere for å lese den Bibelen ikke jeg skjønner noe av. Sant? Vi kommer ikke til å få et spennende liv hvis vi ikke tør å ta steg ut av båten. For det var det Peter gjorde. Han så at Jesus kom gående på vannet. Og så var det 12 disipler i båten. Og så var det Peter som sa, Jesus, hvis det deg, kan jeg komme på vannet. Og så var det han som gikk ut av båten, og så var det han som gikk på vannet. Han fikk jo en amazing historie å fortelle. Og det ikke nødvendigvis at vi skal ha de amazing, kule historiene. Men han gjorde noe. Han trådde ut av komfortzonen sin. Han trådde ut. Selv om omstendighetene sier du kan ikke gå på vannet, så trådde han ut fordi at han stolte på Gud. Og så tenker jeg, det våre liv. Vi trenger ikke å gå på vannet. Men kanskje det det at vi skal tro på at vi kan faktisk. At vi kanskje har en start med Gud. At vi kan sette en litt sånn ny start på denne høsten. For jeg kjenner så på det at jeg tror Gud ønsker å gjøre noe i hjertene til dere i kveld. Jeg har kjent på det hele sommer at jeg vet at det noen her inne som trenger et nytt håp for denne høsten. Det noen som trenger en ny start. Og så har du kanskje letet overalt. Du har kanskje løpt så mye at du bare har telt kalorier og telt dietter og jeg vet ikke hva. Du føler deg aldri fit nok og god nok. Og så skal jeg bare fortelle deg det, at der har jeg også vært. Men jeg fant det aldri i hvor mange kilometer jeg løp. Jeg fant det aldri i hvor mange kilo jeg løftet i vekter. Men jeg fant det kun når jeg la ned alt det andre som forstyrret meg i livet. Og fant frem til hva jeg egentlig hadde i hjertet mitt. Hva egentlig Gud hadde for meg. Og så tenker jeg at jeg tror ikke vi kommer så veldig mye lenger hvis vi ikke, hvis vi liksom tenker, nei, men jeg kan ikke. Da kommer vi i hvert fall ingenting lenger. Og det å åpne opp for de stemmene som sier, Ingrid, men du kan. Ja, men du kan. Jeg heier på deg. For jeg tror at Guds stemme, han sier, jeg heier på deg. Jeg vet at du kan. Han er positiv til deg. Altså, er det noen som alltid vil prøve å friste oss til å tenke det negative? Så er det noen som alltid vil prøve å dra oss ned? Altså, er det hvilke stemmer vi velger å høre på i livene våre? Og det her med å ta dette valget, å ta imot Jesus, alt det her, det er jo et valg ikke jeg kan ta for deg. Men i kveld så har jeg prøvd å tegne et bilde på hva egentlig Jesus gjorde når han døde på korset. Hva han gjorde når han tok oss fra denne verden her, som så full av frykt og av bitterhet og av sinne og av hat. Og så ønsker han å ha med den relasjonen som han, Gud, egentlig lagde for oss for så mange år siden. Så ønsker han å gjenopprette den, og så ønsker han å danne
en ny relasjon mellom oss. Og så tenker du kanskje, ja, men hvordan praktisk kan jeg gjøre det hvis jeg skal ta vekk alle disse her, og jeg vet ikke hvordan de boksene i mitt liv ser ut engang. Jeg tror at det første er søk Guds rike, så skal du få det. Hvis du folder hendene dine, snakker med han. Og så kjenner jeg på det i kveld at jeg har lyst til å gi deg en utfordring. Hvis du sitter der inne og bare kjenner at det her med Jesus, det har jeg egentlig aldri fått helt tak i på. Og jeg bare kjenner at det er egentlig noe som er litt skeptisk til. Men kanskje likevel så kjenner du på hjertet at det banker litt ekstra nå. Det banker litt ekstra fordi at du trenger en ny start. Du trenger noe nytt som Jesus vil legge på. Du trenger en frelser i ditt liv, rett og slett. Så vil jeg utfordre deg til å tenke litt på, hva er det du har i ditt liv? Og hvis vi alle kan lukke øynene. Og jeg skal ikke ta deg fram, jeg skal ikke henge deg ut på noe som helst vis, men jeg ønsker at vi skal rett og slett bare, hvis du kjenner at dette her trenger deg i mitt liv, så ønsker jeg at du skal gjøre et statement, ikke på grunn av at jeg skal telle hender, ikke fordi at jeg skal liksom få det på noe som helst vis, men jeg ønsker at du skal gjøre det for din egen skyld. Og at du kan ha en liten sånn privat greie med deg selv nå, at hvis du trenger en frelser i ditt liv, så ønsker jeg at du skal rekke opp hånda. Og jeg vet at det er vanskelig, fordi at jeg har satt der i salen og følte meg ikke god nok for noen år siden selv. Og jeg synes det var utrolig ubehagelig å reise opp hånda. Men så vet du, dypt inne i hjertet ditt, hva du egentlig føler. Og så tror jeg at Gud ser det, og så tror jeg at Gud møter deg akkurat der du sitter i stolen. Men hvis du kjenner at dette her trenger deg nå, jeg trenger en ny start, jeg trenger en ny frelser i mitt liv, så ønsker jeg at du skal rekke opp hånda. Gud velsigner deg. Det er mange hender. Det er fint. Du kan ta ned igjen. Og så vil jeg at det er ingen som er god nok for Gud, og det er ingen som er perfekte. Men vi har et sted å begynne. Og vi kan begynne sammen. Og derfor så tenkte jeg at vi ber en bønn. Jeg sier det først, og så ber du etter meg. Og så er vi med og løfter opp de som rakker opp hånda nå, Jesus. Kjære Jesus, nå kommer jeg til deg. Tilgi mine synder. Og bli min Herre i mitt liv. Hjelp meg å tro på deg. Og hjelp meg å vise verden hvem du er. I Jesu navn. Amen. Det står i Bibelen at hvis du bekjenner med din munn, og hvis du tror at Jesus døde på korset og sto opp igjen, så er du frelst. Og det tenker jeg er så fint. Og så er vi alle på vår forskjellige reise. Noen har akkurat startet, noen har gått langt. Og så er det, ønsker jeg at dette skal være en oppmuntring til deg. For jeg tror alle at vi trenger dette her i livet. Og så kjenner jeg på hjertet mitt at jeg ønsker å utfordre deg som har kanskje vært kristne hele livet. Og som bare kjenner at det med kristen tro, det har stagnert. Jeg har tatt noen valg i livet som overhodet ikke har vært helt bra. Og bare kjenner at jeg trenger en ny start, et nytt håp for denne høsten. Jeg trenger at noe skjer i mitt liv som kan gjøre at jeg går ut fra den ensomheten, eller går ut fra den depresjonen, eller går vekk fra den der femte slankekuren du er på. Men at du bare kan kjenne at det tomrommet inni deg, det er noen som kan fylle det. Og det tror jeg ikke noen ting i verden kan gjøre annet enn Gud. Så ønsker jeg at du skal ta et standpunkt nå i kveld, og tenke, ja, vet du noe, jeg skal ta et standpunkt. Jeg skal si at dette er en ny start. Det som var i går, det var i går. Og past is the past. Fordi at Gud bryr seg ikke så veldig mye om hva som skjedde i fortiden, men han ønsker å se hva som er framfor deg. Han har alltid et håp, han har alltid tro på oss. Og så ønsker jeg at hvis det er det, så rekk opp hånda di. Og tenk at liksom, yes, det kan være at du frykter den naboen som sitter ved siden av deg, men så er vi da søstre. Og vi kan faktisk heie hverandre fram. Og så tenker jeg, det er fint. Så hvis du har lyst til å rekke opp hånda, og tenker, ja, jeg trenger en ny start, jeg trenger en ny boost i mitt liv,
Så ønsker jeg at du skal gjøre det nå. Og så skal vi gå inn I lovsang, og så skal vi synge litt sammen. Men da kan vi være med og heie hverandre frem. Og det tenker jeg så bra. Så hvis du kjenner på dette, så rekk opp hånda di, så vil jeg gjerne be en bønn for dere helt til slutt. Det bra, det mange hender. Og så hvis ikke du rekker opp hånda, så det helt greit, for da rekker du opp hånda I hjertet ditt, og det også fint. Jesus, jeg takker deg for det at du kan jobbe med hjertene våre, Jesus. Jeg takker deg for at det det som separerer relasjonen med deg, Jesus, det kan du ta vekk. Og så ber jeg nå, Gud, for de som ønsker å ta et nytt steg, de som ønsker å kjenne at jeg trenger et nytt håp I denne høsten, så bare ber jeg om at du må møte dem I salen, hver enkelt av dem, Jesus. Og bare la det bli til din glede, Jesus, og til din ære. I Jesu navn. Amen. Jeg tror vi reiser oss, og så synger vi litt sammen.